Ja, det var den äkta utslagsnästransport och skar, varsågod. Den äkta faktiskt, ja. Rune Nilsson, ja. Hallå, Ståle. Herre min hat, vad är det du driver med egentligen? Jag ringer för att säga god jul. Ja, men det är ju, alltså, jag har ju, du vet inte, folk är, alltså... Går det bra, Ståle? Ja, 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 det, men det är ju, du vet, ja, han steker ta mig. Vad är det som har skjedd, vad är det? Ja, du spör deg som du har vett, helt som vanlig. Alltså, hele uka her, når jeg har ringt rundt til folk her på Utslagsnes på hele tida, den här uka. Vad tror du folk har sagt när jag har tagit telefonen? Ja, okej. Okay. Jag tror jag kan tippa, ja. Utslagsnäst, transport och skall, varsågod. Ja, ja. Ja, du vet, det är ju... Du, jag hoppas inte du är sur för att vi har brukt firmanamnet ditt i konkurrensen vår, Ståle. Jag är sur. Nej, jag blir inte sur. Nej, det är gott. Jag borde kanske spurt dig om det var grejt på förhållande. Ja, men du vet, alltså, den första gången så förstår jag ju fanken ta mig. Ingen verdens tänkte det. Jag måste ju se om jag hade ringt fel. Men det var ju inte möjligt det heller. För jag hade ju märkt hvis det var, hvis jag hade ringt mig själv. Jag hade ju inte. Ja, det jag ville håpa ja, det. Ja, men jag, vet du, på måndag så ringte jag till Sivert ut på högtangen. För jag skulle avta, jag skulle levera en sån pass palle med så där Lego-klossar. Lego-klossar? Ja, är inte det heter? Lego. Sån där Lego. Ja, en pall med Lego? Ja. Hva i all verden skal Sivert på høgtangen med en pall med Lego? Ja, han skal vel bygge noe. Jeg vet ikke hva han skal med det, men da han tok telefonen, så svarer jo han med Utslagsnes transport og skar. Vær så god. Ja, ok. Det er jo jeg som er Utslagsnes transport og skar. Jeg tenkte jo med en gang at nu her er det noe som ikke stemmer. Men hadde ikke du hørt dette her på radioen da, at vi hadde denne konkurransen gående? Nei, jeg har ikke tid til å sette meg og høre radio hele dagen, det vet du jo. Jeg får ikke med meg alt. Nei, jeg skjønner det. Men jeg fikk jo med meg at det var noe merkelig der. For at det var jo jeg som ringte han Sivert. Ja, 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 ja. Så jeg spør jo han... hva var du sa nu? Og så sier han Sivert, han spør meg, hvem er som ringer? Så jeg sier det vel, for i helsike Utslagsnes transport og skarv som ringer. Og da setter jo bare Sivert, det er jo skoggelig. Ja. Og du vet, jeg ble jo litt irritert på en måte. Ja vel, du... Ja, ja men for jeg tenkte jo, han lo jo av meg, så klart. Altså, her ringer jeg for å avtale en service, en tjeneste til Sivert, og så driver han bare og ler ut av meg. Uff da, men... men så vi får noe avtalt dette her etter hvert, så han får pallen sin, og så kjører jeg nedover til Fettvika, for jeg skal levere en sånn tønne med gris til mottaket det. Men en gris? Nei, gris, altså smøregris, fett. Ja, ja, sånn smørefett, ja, maskin. Og så parkerer jeg ut for lemmen der, ikke sant? Tar med meg fraktbrevet inn, så går jeg inn på kontoret der til Lars. Og akkurat i det jeg kommer inn døra, så ringer jo telefonen hans. Jaha. Ikke sant? Ja. Og så står jeg i døra der, og jeg ser at han Lars tar opp telefonen, og så svarer han, Utslagsnes transport og skar, vær så god! Og da tenkte jo jeg at det hele er, altså... Ja, jeg skjønner jo for så vidt det, Ståle. Ja, så jeg spør jo Lars, hva i svarte steike er det du driver med? Og da blir det jo bare ha noe å le. Og jeg tror han lo i flere minutter, og så tårene spruta. Og da ble jo jeg bare enda mer forbannet, for... ja, det var... Men så forklarte jo han Lars hva det var det her, og da var jo bare artig. Ja, ok. Jeg er veldig glad for at du tar det så fint. Det var jo ikke meningen at det skulle bli trøblet. Ja, kjære. Det er jo kjempereklame. Det er kjempebra. Ja, så bra. Ja, ingen problem. Jeg var jo steike forvirret der en stund på mandagen der. Herre min hatt, altså. Men det er jo siste runde nå i dag, Ståle. Jeg skal snart ringe den siste vinneren, og får vi se om han eller hun svarer riktig i dag også. Nå blir det enda litt mer reklame. Ja vel, ja. Ja, men jeg skal høre på det der. Kjem det på radioen? Ja, så klart. Men det er greit. Jeg skal få med det.
Ok, men du må du ha riktig god jul så lenge, Ståle. Jeg skulle egentlig bare si god jul og takk for i år. Takk for samarbeidet. Ja, i like måte, Nilsson. Kjempebra. Ja, så håper jeg vi snakkes igjen neste år, Ståle. Ja, klart det. Supert. Ja, men hei. God jul, god jul. God jul, ja. Hei.